igjen, og hjertelig velkommen til de episoderne med podcasten Fredagsnakkis. Vi er nå på episode nummer 154, hvis jeg ikke tar... Nei, 153. Ja, vi er på episode 153, så det her... Vi går fort februar, gutt, med en podcast hver uke, og... Ja, ja, det er jo veldig greit, da. Vi er på episode 153, og det har skjedd ganske... Ja, det har ikke skjedd så veldig mye ting i det siste. Skal vi se, jeg tenkte jeg skulle starte med at vi har en uke snakkes, og det er det som har skjedd denne uka her. Det var nemlig på onsdag. Nei, eller var det tirsdag? Eller onsdag, jeg husker ikke. Men Codemasters og EA Sports har annonsert en trailer for det kommende VSC-spillet, og den heter bare EA Sports VSC. Så det jeg har tenkt å prate om i uken snakkes. Uken snakkes. Ja, det er mange spekulasjoner. Det er mange som lurer på når kommer det nye VSS-spillet da. Nå som Codemasters og EA Sports har tatt over rettighetene da, for å lage de kule rollespillene da, som kommer ut hvert år. Så nå er det faktisk... Jeg spiller jo... Det var spillselskapet Milestone som hadde rettighetene i de siste årene, og nå har de mistet rettigheten, og EA Sports kan bare kjøre på med å lage og skape det beste VSS-rollespillet ever. Og det har de faktisk gjort. Så jeg viste frem en veldig kul trailer, og grafikken ser veldig elegant ut, så jeg bare gleder meg til dette her. Jeg tenkte jeg skulle gå gjennom de forskjellige funksjonene i spillet. Blant annet så kan du designe og kjøre ditt eget rallybil i en såkalt builder mode. Ja, det kan jo hende at du kan designe bilen for deg selv, blant annet forskjellige dører, forskjellige spoilere, og så på hvordan customise ditt eget rallybil. Du kan velge hvilken som helst, og hvordan bilene skal se ut, med front bump støtfangere, hva heter det? Altså, der luka til over motoren er panseret! Du kan velge ditt eget stil på bilen din, og så kan du fargelegge den etterpå. Så jeg er veldig spent på forskjellige... Det kjører så mange forskjellige biler i rallyverdenen, altså. Så blant annet fra Junior WRC, VSC Junior, VSC 2 og VSC 1. Ja, VSC er den toppklassen, da. Så det er veldig kult, da, at du kan bygge din egen dømmerallybil i Builder Mode. Så det er stas det. Og så er det såkalt Rewrite Headlines, der du kan prøve forskjellige eventer som går samtidig som rallysesongen, da. Akkurat som i F1-23, der det er slags spesielle eventer som følger sesongene. Og nå gjør også eSports VSC-spillet også på det samme, da. Så rallysesongen nærmer seg slutten, og det som foregår nå til helga, det er nemlig rally Akropolis. Det er nemlig i Hellas. Og jeg er litt spent på hvordan de håndterer, hvordan de kjører i Hellas egentlig, for at nå har Hellas gått gjennom utrolig mye. Blant annet skogbrann, og nå full mye regnvær, og full flom med flere steder i landet, altså. Vi får se hvordan det står til. Men de forskjellige hendelsene som har foregått fra virkeligheten da, blir de dermed legget til i såkalt real world events. Og altså, de eventsa kalles på moments mode da, der du kan prøve å gjenskape hendelsene eller forandre for det på din egen måte da. Akkurat som i VS i FN23 da. Så det er ikke noe for vel en nå til helgen, men neste helg i Singapore.
Skal vi se. Dynamic handling system. Det er sånn at i rallyverden da, så kjører i rally på en rallysesong da, så kjører de i tre forskjellige type overflater, blant annet, skal vi se, blant annet asfalt, grus og snø. Men det er bare én snø, det er bare én snø da, det er bare å kjøre i speil hvert år da. Men det som er veldig greit, veldig kult med det, er at denne skal, de har gjort sånn at det blir veldig mye dynamisk når du skal kjøre ute på veien, altså. Så du prøver å tenke på hvordan du kontrollerer akselerasjonen, og så kan du tenke på hvordan overflaten kommer til å bli. Hvis for eksempel kjører du ut på snø, for eksempel, så er det, kan det hende at det er islag under snøen. Og da kan du faktisk miste litt kontroll på det, så det her handler om å være veldig varsom og ikke gi for mye gass, for ellers så kommer du bare til å snu det. Og når du skal kjøre i asfaltetapper da, så hvis det begynner å regne, så da kan det bli faktisk veldig tøft, så kan det bli veldig tøft selv med sånne tørrværsdekk. Så, men de har også regnværsdekk, akkurat som i Formel 1, når du skal kjøre i en av de regner, og så skal kjøre på en fartsetappe som bare har asfalt. Så her handler det om å prøve å beherske på hvordan kjøresiden sin i forskjellige omgivelser på fartsetappen. Så det er veldig greit. Jeg har jo kjørt i de gamle VS Generation-spillet da, som er det forrige. Og det er basically the same. Men jeg lurer på om det er mye forbedret... Jeg lurer på om det er en forbedret variant i e-sport i VSC-spillet. You never know. Skal vi se... Ja, jeg tror nok at... Ja. Immersive. Det er at det skal være litt mer robust når man skal kjøre på de forskjellige overflatene, som snø, asfalt og grus. Så kanskje, ja. Jeg tror nok at det kan være mulig at etter hvert så, uansett uavhengig av hvilket startnummer du starter i. Hvis du for eksempel starter først da, så... Hvis du for eksempel starter først i køen på en fartsetappe da, så får du veldig mye grus foran deg. Men hvis du starter på et par plasser legger bak da, så får du bedre grep etter at de andre førerne foran deg har kjørt. Så 2 minutter foran deg, og rydder bort noen grus da. Jeg tror nok det kan være noe av det samme her da. Det er kult. Og så er det... Ja, og så er det faktisk sånn at det inneholder... forsiktig da. Ja. Så VSC-spillet har alle de teamene som er med da, i VSC Junior, VSC 2 og toppklassen. Så de tar tilfelligvis ved seg de toppførerne i VSC 1, og så kan de selvfølgelig ta med seg Oliver Solberg, som er sønnen til Petter, og han kjører nå VSC 2, ettersom han har gjort det utrolig dårlig i VSC 1 da. Så blir han negativ til VSC 2 da. Og vet du hva? Han kjørte utrolig bra. Så det er også mange andre før da, som kjører de da. Blant annet Andreas Mikkelsen, som jeg møtte på i Olabil-løpet på Red Bull Olabil-løp for noen uker siden da. Han var til stede der. Som en av dommerne. Så alle teamene, alle bilene og alle teamene med Crew Delivery er fra 2023-sesongen. Så det er sas. Og så er det faktisk mulig at vi må ikke glemme de klassiske rallybilene som har kjørt i mange år. Igjen, ja. De har startet, de har bare sett et VSC-toppstanden i allerede på 1973. De startet på 70-tallet, og den er faktisk litt grann, altså Rally VM er yngre enn den Formel 1 som startet i 1950. Men selve sine pølser er at VSC startet først og fremst i 1973. Så i det spillet her så kommer vi til å legge til mange klassiske rallybiler.
Og jeg husker at jeg har kjørt veldig mye av denne legendariske rallybilen Lancia Stratos. Den er utrolig kul med sånn kule fjongbil som er veldig rask. Som dere så her, så har faktisk skapt 70 historiske biler. 70 biler! Herregud. Det er helt, jeg tror det er en ny rekord eller noe sånt. Ja, ja. Altså, Cone Masters, de har også skapt Dirt Rally 2.0, da. Det er der de hentet de fleste av de klassiske rallybilene, da, gjennom sin tid. Så de sparer ikke på noen. De sparer på de kule og bare på bedre. Kule bilmodellene og bare modellerer litt i GNB. Og så, det er faktisk en punkt som fikk meg skikkelig sjokka, og jeg tenkte bare, ah, really? Vel, de har jobbet ganske mye hos Codemasters og eSports. Så de har faktisk lagt til over 200 fartsetapper i et spill. 200! Jeg tenkte bare, hæ? Har du jobbet så mye? Jeg er sikker at jeg gjorde så utrolig mye at jeg tror jeg så på noen priser fra fartsetappen som har kjørt igjen, og så prøve å gjenskape i punkt og prikke på de etappene, altså. Å, herregud. Dette er helt sjukt. Helt insane. Med over 200 fartsetapper, altså. Herregud. Det er Monte Carlo til Portugal, til Kenya og Japan. Og så lagt til 17 forskjellige land der alle har det kjørt. Og for seg selv i dag. Oi, oi, oi. Altså, jeg var helt blow away at jeg har laget så mange fartsetapper. Over 200. Herregud. Skal vi se. En siste punkt, det er at de har de fleste av de spillmodusene mine, blant annet The Career Mode, Championship, Time Trial, og så er det også Crossplay og Multiplayer, da, så man kan spille, jeg har jo på PlayStation 5 for eksempel, da. Så kan jeg konkurrere mot, så kan jeg sette tid på andre som spiller på Xbox eller på PC. Og så er det Liberator, og så, ja. Altså, det meste grunnleggende, det er Career Mode og Championship og Time Trial, Multiplayer og så videre. Så, jeg synes det er utrolig toppers at jeg gjerne har veldig mye ros. Jeg vil bare gi mye ros til eSports og Codemasters, for de har jobbet så utrolig bra sammen. Så, de har gjort det meste. EA Games var litt dårlig i gamle dager, men de kommer seg tilbake og skal ligge. De her kommer tilbake sterkt og gjør noen utrolige magi på PC-en foran arbeidsplassen deres. Og bare lager de beste tingene for alle oss som er veldig glad i racing og gaming. Yes. Så, EA Sports. Skal vi se, jeg må bare kjøre det. Så. EA Sports VSC lanseres 3. november. Så det er en stund til det. 3. november. Og så kan også, hvis man forutsier det nå, så får du tilgang til spillet 3 dager før lansering. Så det vil si at du kan begynne å spille allerede på Halloween. Oi, oi, oi. Dette her kommer til å bli helt sjukt, altså. Helt sjukt. Så jeg gleder meg virkelig, altså. Jeg gleder meg. Men da er det nok snakk om eSports VSC, så da kan vi bare gå videre. Hva har jeg spilt i de siste? Det er ikke så mye nytt jeg har spilt, egentlig. Så hva skal jeg snakke om, egentlig? Ja, jeg kan fortsette å snakke om SnowRunner. Jeg er ferdig med Yukon DLC-en. Jeg er ferdig, og så har jeg faktisk lastet ned sesong 3. Sesong 3 av SnowRunner.
Det er nemlig, jeg husker jo hva han het, men jeg må bare ta en titt her. Ja, så jeg har fullført det siste kontraktoppdraget, og det jeg går ut, det oppdraget jeg går ut på, det er å frakte noen malm. Gullmalm, de forskjellige til, det er to forskjellige. Forskjellige gullmalmer som må fraktes til fabrikken. Det er fra der, der gullgruva opprinnelig sto, og så opprinnelig sto. Skal vi se. Ja, ja, der, ja, og så. Ja, men den, altså, det var fraktet de malmene i en spesiell type, type trøkk, da. Den skrev en veldig spesiell lastebil. Og at det kan det faktisk få tak i fiskbilen, da. Den, altså, den svære trøkken der, den er faktisk veldig stor, og passer veldig bra til denne lasteplanen med gullmalmen, som er veldig tung. Og den kan romme hele 560 liter drivstoff, så den varer lenge. Men dessverre så er det ikke noe, så kan du ikke gjøre noen modifikasjoner på den, da. Bortsett fra at du kan gjøre dem til en bensintank. Men du kan ikke bytte hjul på den heller, da. Så jeg hadde litt problemer med å, frakte og kjøre i oppoverbakke der det er mest isete. Og da, ja, når det er mye is, så får jeg ikke noe grep i det hele tatt. Så det går ikke an å sette på en kjetting på hjulet. Så jeg faktisk, så det er, synes jeg er litt nedtur. Så det er jo veldig dumt da. Men jeg klarte å fullføre kontaktoppdraget til slutt. Og jeg er ferdig med sesong 2. Så nå skal jeg faktisk kjøre ut, så ja, jeg skal sette i gang og gå videre til neste SnowRunner-sesong. Sesongen heter Season 3, Locate and Deliver. Så dette blir, så jeg gleder meg til å se hva de, har på tilby. Og da er det ikke så mye mer nå. Nå ser jeg, Altså i går så var jeg på stolpejakt i ja, jeg kan ikke si noe hvor jeg har vært egentlig, men jeg spiller faktisk Pokémon Go, og vet du hva? Da har generasjon 9 Pokémon kommet fram, og jeg har fanget alle de tre starterne nå. Spikatito, Fuecoco og Cratchley. Så jeg har klart å fange dem alle tre. Og så har jeg fanget LeChunk. Og så fikk jeg med meg at det er veldig mange som har fanget en shiny LeChunk. Og det har jeg ikke gjort enda. Ja, ja, ja. Dette her, dette kommer til å bli morsomt. Og så har jeg lest inn en artikkel at Pokémon Go har er det eneste Pokémon-spillet som har hele Pokédexen så langt. Så Pokémon Go bare vokser og vokser og vokser og legger til nye ting. Så da blir jeg faktisk mer og mer gæren av å bare spille Pokémon Go. Jeg blir aldri lei av Pokémon Go. Skal vi se, så har jeg spilt mye. Jeg har spilt Resident Evil 2, og det er nærmest slutten av Leon sin campaign. Og så er det ikke noe mer nå. Og så har jeg faktisk slått den tredje bossen i Mario plus Rabbids Kingdom Battle. Så den har jeg faktisk fullført. Og så er det, så spilte jeg med Empire Earth. Jeg har kjøpt, jeg har faktisk en expansion pack som heter ja, hva er den het igjen da? The Art of Conquest. Og jeg starter med Roma, ja, skal vi se, romerne, jeg spiller som romerne i denne campaignen, på å si som jeg sa, det forrige oppdraget som jeg tok, det er jo da å ta over hele Europa, det er jo å rober hele Europa, Gallia, Belgia, og så Britannia, Spania, og så videre, rundt hele Europa. Og det gikk jo veldig greit da, Og så vet jeg at, og så fant jeg ut at den ene i expansion-packen da, så er det siste kampanjen, den foregår oppe i Mars. Så da er den faktisk så langt inn i fremtiden.
Jeg tror det var 2200 eller år 2200 eller noe sånt. Så det er jo det er veldig nice, veldig crazy. Jeg er ikke kommet så langt ennå, men ja, ja. Jeg blir aldri glad. Jeg blir Empire Earth, og så jeg synes det er jeg synes det spillet er veldig greit. Det er litt kronglet i starten, men jeg kommer til å fortsette med det. Jeg kommer til å fullføre alle de oppdagene på Empire Earth. Og da kan jeg godt si jeg er ferdig. Da tror jeg at da har ikke noe nytt ting å si. Ja. Ja, vi tror vi bare går videre til neste. Robins spillminner. Ok, vi skal til et annet spill da, som er i nesten samme gate. Det er nemlig et øyeblikk bare. Skal vi se. Det spillet jeg skal snakke om i dag, det er ganske kort. Det er faktisk nemlig spillet Link's Crossbow Training. Den er utviklet og utgitt av Nintendo og lanserte her i Europa 7. desember 2007. Og ja, nå var det Twilight Princess Rachete da. Ja, den, ok, den lanserte, ja. Så Link's Crossbow Training var lansert et år senere enn etter Twilight Princess da. Så hva skal jeg si om Link's Crossbow Training egentlig? Ja, men hysj da. Det som er veldig spesielt med det spillet er at den har også med seg en slags en veldig kul tilleggsutstyr til Nintendo Wii. Det blir en Wii Zapper. Så det er alle sånn her. Vi har Wii Remoten her, og så har vi nunchucken rundt her. Og så kan det faktisk, så må du stå foran TV-en for å sørge for at det lille sensorbaren under TV-en registrerer alt av bevegelser. Så det handler om å skyte crossbow på forskjellige mål, og skyte på forskjellige mål, og bare piu, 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 piu. Ja, det er faktisk det hele egentlig. Så så Link's Crossbow Training, den har bare 9 levels. Målet på veien er å score den høyeste highscoren i løpet av en så kort periode. Og de elevene er delt opp i 3 gameplay styles. Den ene, det er target shooting, der det handler om å skyte på blink. Avhengig av hvor du er, altså de stenene som finnes i det spillet, er fra Twilight Princess. Og så er det også det andre, det er Defender, det handler om at du står helt stille og ikke kan bevege deg, og så er det noen fiender på vei, men du kan finne på vei, så kommer du for å se deg. Men du kan faktisk bare snu rundt her, sånn. Oi. Ja, du kan snu 360 grader, så må du prøve å huske på hvor nærmere fienden er nærmest deg, da. Det er faktisk veldig, ja, skal vi se. Og så er det tredje, det er nemlig Ranger, der du kan ta full kontroll over Link. Og du kan bruke denne kontrollsticken på nunchucken, jeg tror jeg bare fikk det sånn. Ja, nunchucken her. Du styrer rundt med nunchucken, og så kan du bevege deg rundt i Link. Så kan du bevege deg rundt på brettet, og så fullføre forskjellige oppdrag. Og så bare bekjempe ned en fiendtlig base, som er skyldig på alle fiendene, og renske opp alt. Og så er det ikke mer. Og så er det noe leveler, der det handler om å slåss mot bosser.
Og de, bossene, de så forslo for å beseie de bossene, da, så må du prøve å sikte på de svake punktene, da, for å gjøre det mest mulig skade. Ja, det var vel ikke så mye mer enn det egentlig, så dette er bare et slags tilleggssystem med Wii Zapper. Så jeg tror nok at det er en liten suksess eller sånt. Eller hva tror dere? Skal vi se, i Perky Game Rankings så fikk en score på 69,26, så det er litt over middels. Det er jo tross alt en Zelda-spill da, men det er bare ikke Zelda med i navnet da. Men jeg synes det er litt moro da. Ok, hva er det jeg synes om? Jeg tror nok at, skal vi se, de prøver å tenke på hvordan de skal få det til da. Altså, er WeeSapper bare tilgjengelig på Link's Cross for Training? Eller er det ikke? Eller kan det bruke noe helt annet? Men det kan jo hende at det blir brukt på andre spill da. Men jeg husker ikke, ja, jeg må bare sjekke litt på WeeSapper. Er det noen spill da som WeeSapper kan brukes på? Skal vi se, den fungerer i, skal vi se, er det noen spill da som, skal vi se. Ja, det er noen tredjedelsspill da som kan brukes i da, skal vi se. Vi har Resident Evil, The Umbrella Chronicles, Ghost Squad, Medal of Honor Heroes 2, The House of the Dead 2, så er det Call of Duty World War, Call of Duty Modern Warfare Reflex Edition. Skal vi se, Heavy Fire Special Operations, så er det, skal vi se, GoldenEye 007. Jeg tror nok dette går, det er på Wii-versjonen. Og så er det Brothers in Arms Double Time. Og så er det Call of Duty Black Ops på Wii-versjonen da. Jeg kjenner til GoldenEye 007 og Call of Duty Black Ops på Wii. Det er bare Wii-versjonen som du kan bruke WeeSapper på. Som synes jeg er veldig greit å bare skyte på. Vel, hva skal jeg si om tilleggsside WeeSapper og Link's Crossbow Training? Jeg synes at den er en veldig, veldig kul tilleggsutstyr da, og så, jeg snakker faktisk også om spillet da, men WeeSapper har Link's Crossbow Training inkludert, så jeg synes det er jo veldig, jeg synes det er et bra tilleggsutstyr da. Ja, hvis jeg er nysgjerrig på hvordan WeeSapper fungerer da, så kan du bare søke deg på YouTube WeeSapper, så kan du se hvordan det blir brukt på andre spill enn bare Link's Crossbow Training. Og da har jeg ikke noe mer å si om det her, så jeg er ferdig. Vi går nå videre til neste spalte. Ukens vitser. Ja, vitsene vi skal ta i dag, det er en kategori, det er nemlig dansevitser. Ja, dansevitser. Skal vi se, vi kjører på med det første. Selvtillit. Det må føles godt å være stil av selvtillit når en skal by på en dame til dans. Selvtilliten var i orden hos nonchalante herren, som gikk frem til orkestereren og spurte: vil det være så vennlig å spille opp damenes, så man får se hvordan man ligger an i aften? Nei, dette er ikke så mye selvtillit, jeg tenker. Steppdansen. Steppdansen ble funnet opp av Fred Astaire, ikke sant? Nei, langt ifra. Hvem fant opp steppingen da? Det var en familie med 12 unge som bare hadde et do. Ja, jeg skjønte det. Drukkenbolten. Hvorfor påstår du at min mann er en drukkenbolt? Spør den ene fruen den andre. Jo, det skal jeg si dem, svarer den andre kjapt. Jeg har nettopp danset med deres mann, og da hørte jeg tydelig at det skvulpet. Ja, da kjenner jeg at høvmann skvulper inn i magen da. Ja, ja.
Ringfingeren. Som så ofte før, så havnet Birger opp i slagsvold utenfor danselokalet. Denne gangen gikk det virkelig hardt for seg, så Birger ble kjørt bort med ambulanse. Blodig og fæl med hele tiden han var i sykebilen, så lå han på båren og lå så tårene til et. Hvorfor i all verden led av dette, spurte legen bekymret. Du er jo meget hardt skadet, mann. Jo, jeg ble le når jeg tenker på P som jeg slåss med, og som banker meg så grundig. Han skal gifte seg neste lørdag, men jeg har ringefingeren til Per i lomma. Ja, det er fint. Skal vi se. Neste dansepause. Lise var på dans, men forsvant med en mann da musikken tok pause. Hun kom tilbake da orkestret startet opp igjen. Rød i kinnene, travelt opptatt med å få orden på kjolen. Etter besøk på dametoalettet kom hun nysminket inn i danselokalet og ble møtt av Christian. Kjære Lise, kan jeg få den neste dansepausen? Ja. Skal vi se. Skal vi se. Komplimenter. Ikke alle er like drevne når det skal deles ut komplimenter. Nilsemann hadde ikke tenkt på dette, men da han ble forelsket på dansegulvet, måtte han prøve seg, så godt han kunne. Nora, du er ganske pen til å være så stygg, og så svetter du lite til å være så fet. Feit. Ja, men herregud da, Peven. Må du bråke når jeg skal spille i podcast? Ja, jeg har gitt av mat og vann, men han vil ikke holde munnen. Han vil ikke holde i nebbet sitt. Skal vi se. Slå blikket ned. Kristine var uheldig. Hun hadde fått seg en ny sommerskjole og gikk på dans på hotellet. Midt under en dans løste skulderstoppene på den lekke kjolen, så hele scenen falt ned. Knut, som danset med henne, fikk dette spørsmålet etterpå. Hun rødmet vel da? Ja, men det gjorde ikke noe, svarte Knut. Det var ikke en kjeft der som tittet på ansiktet hennes. Ja. Skal vi se. Skal vi se. Litt øyeblikk på det, så skal jeg bare rive litt. Skal vi se. Arbeiderbevegelse. En gang det var fest for Arbeiderpartiet i Oslo, var det dans etterpå, og unge gro engasjerte statsminister Einar Gerhardsen til en svingdom. Regjeringssjef Gerhardsen var ingen danserløv. Hallo, kan jeg rive og snakke? Regjeringssjef Gerhardsen var ingen danserløve. Hysj! Ingen annen prøver. Lang og tynn som han var. Etter en stund på dansegulvet måtte Gro spørre ham. Hva danser du egentlig nå, Einar? Tja, svarte Geirsen, usikker. Jeg vet sannelig ikke, men la oss kalle det en arbeiderbevegelse. Ja. Tilbudet akseptert. Unggutten Simon var på lokalet på juledansen og ville gjerne svinge seg litt. Bort ved veggen satt ei lita snelle med øynene blå og så seg om med et akvalier. Simon senet over, bukket tøfler for jenta. Hvis føkene har lyst, så har jeg det samme. Ja, men la oss danse litt først, svarte jenta. Ok. Forhindringer. Det er bare to som forhindrer deg til å bli suveren danser, sa jenta til en selvbevise herre. Og hva er det, spurte han i bil. Føtene dine, din tosk. Gebis savnet. Gamle Peder ble alltid full når han gikk på gammeldans på ungdomshuset. Arrangørene hadde funnet ut at de skulle sette en stor tønne bak huset, som Peder og de andre som hadde det med å bli altfor beruset kunne spy opp i. Hver gang en av vaktene oppdaget noe av gjerdet, så geleide de personene bak. En gang kom ikke Peder inn i danselokalet på en lang stund. Da han dukket opp igjen, spurte en svigerbror. Hva er du vår så lenge, Peder? Jeg mistet gebis i tønna da jeg spydde, svarte Peder snublende. Og jeg fant ikke mitt eie før jeg hadde fisket opp te som ikke passet. Oi! Skal vi se. Lommelykten, ja. Etter et par tette danser foreslår jenta for gutten at de to skal ta seg en liten tur på hybelen hennes som ligger like overfor ungdomshuset.
Hvem viser det seg at gatelyset er ødelagt, så jenta får problemer med å finne nøkkelhullet. Jeg skal lyse over deg, jeg, sier han, og drar en lommelykt opp fra lomma. Hør du det? Har du hatt en deg hele kveld, spør jenta mistroende. Gutten svarte ja. Da går vi ned med en gang, sa jenta skuffet. Er det en vits eller noe? Ja. Vel, jeg vet ikke. Skal vi se. Det var ukens vitser, det. Vi går nå videre til dagens siste spalte. Ukens vikingenes visdomsord. Heller fattig enn død. Leve er bedre enn livløs være. Har en liv, kan en lett få seg ku. Eld så jeg raser i rikmannens gård. Og døden venter ved døra. Og det var denne ukens vikingenes visdomsord. Så da er det bare å runde av her, folkens. Så jeg vil bare si tusen takk for at du hørte på denne utgaven av podcasten Fredagssnakk i denne uka her. Hvis du er ny på YouTube-kanalen, så ser du en Facebook pris på at du trykker på abonner-knappen, og trykk på bjella ved siden av, og da får du en varsel for hver gang jeg legger ut en ny video. Og så hvis du liker den podcasten, smash gjerne en like. Du kan også høre på podcasten på SoundCloud. Så det er bare å søke på Fredagssnakk, søke etter YouTube-kanalen mitt der. Og så streamer jeg på Twitch. Twitch.tv/mellomhx. Der streamer jeg Pokemon Fire Rush, Tears of the Kingdom, og så, ja, ikke noe mer enn det. Så andre ting da. Og så har jeg et egen merch-butikk. MrOneHX YouTube .myspreadshop.no. Du finner linken i beskrivelsen da. Og siden det er skolestart da, så stikk innom og kjøp en matpakke med mateske med logo min på. Det har vært utrolig artig altså. Men da er det bare unna her. Tusen takk for at du har hørt på denne podcasten, og så ses vi neste uke.